det som fungerer så bra med disse jentene, at det er en valgmulighet for oss også, altså. Og så at vi kan ha, tenk på at 2,5 år har jeg hatt det, Eva. Hva betyr det for meg? Du fikk en mulighet til å velge selv, ikke sant? Jo, de opplysningene fikk jeg fra kommunen. Ja. Jeg kunne velge selv. Jeg tror vi sa opp hjemmehjelpen en liten stund. Ja. Og da fikk vi det tilbudet om å velge selv. Og da tenkte jeg, nei, nå skal jeg ta den private. Ja. Og det har vært fantastisk, altså. Å få så omsorg, det er helt fantastisk. Men da må vi ha den samme. Ja. For ellers så kjenner vi hverandre ikke. Vi tør ikke å si hva vi mener. Nei, nei, det er sant. Mm-hmm. Det er jo en trygghet. Når vi får den samme hele tiden, så blir det en kjær venn også. Jeg var en kjær venn, ja. Ja, noen ganger kan liksom støvsugingen vente, og så er det viktigere å drikke en kaffekopp og få snakket sammen. Akkurat. Og det... Eller kanskje det at pusse vinduet, nå har jeg klart det hitten til selv. Ja. Men altså, jeg er sikker på at Eva er borte hos mange som heller vil at jeg skal pusse vinduer en dag i stedet for å støvsuge, som du sier. Ja. Ja. Men sånn fikk vi ikke disse jentene fra kommunen til å gjøre, skjønner du? For det er ganske firkantet. Men det må jo ha ting å gå etter, jeg skjønner jo det. Jo da, jeg skjønner det. Men samtidig så da tenker jeg i hvert fall det er veldig fint at man kan ha en valgfrihet, og så kan det jo hende. Så kan det hende at det at Mio gjør det da, gjør kanskje at kommunen også strekker seg litt lenger for å levere liksom, tjenester som da er like gode. Ja. Og så blir det egentlig bare bra, for da blir alle tjenester mye bedre. Ja, det var flott. Ja, det var flott. Ja, for skal dere så holde oss unna sykehjemmet, så er det disse tjenestene vi trenger.